NRK. Radioresepsjonen, det er Tore her. Ja, Maurseth som slår på tråden, direkte fra den elektriske rullestolen i downtown Hønefoss, Buskerud. Hallo, hallo, Jack Maurseth. Aller, aller først vil jeg si, Tore, stor fan av programmet. Stor fan. Veldig morsom de greiene med å skyte hverandre på slutten. Nei, det kostelig greier, Tore. Ja, det kostelig det. Takk for det, Jack. Må bare spørre, skyter dere hverandre på ordentlig, eller det bare lurig og kødd og mig som vanlig? Nei, vi gjør det jo på ordentlig. Suverent, Tore. Du, Toreman, nå skal ikke jeg kaste bort den dyrebare tida di. Jeg vet du har tusen ting på tapeten, men ettersom jeg manageren til dere gutta fra Kakuta i radioresepsjonen... Ja, noe du offisielt ikke er. Hva da? Manageren vår. Derom strides i lære, Tore. Derom strides i lære. Jeg har fått nytt medlem i stall nå, Alexander Rybak, lookalike. Egentlig en litt for tjukk serbiske mjukpolostjerne på 42. Han ligner som juling på Rybak, da. Med en runde på Grete Rodekurs, selvfølgelig. Jeg tror vi kan dra noen grunker og denarer og selge han som stripper til diverse bedrifters sommerfester. Altså. Det er gullgruve, gullgruve, Tore. Det er gullgruve. Ja, da trenger du bare tre sånne frikar-lookalikes, da. Men så har du en vinner. Tore. Jeg setter pris på kødd. Virkelig, kødding er nesten det morsomste jeg vet om i hele hverdag. Altså, kødd med alt, bare kødd i vei. Kødd, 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 så lenge remmene holder. Det, jeg vet at du er god på det, Tore. Men når du kødder deg gjennom livet på den båten, så er det noen som har prøvd å leve av de gode ideene. Jeg sier ikke at du prøver å sette kjepper i hjula på det lille eventbyrået mitt, men altså, jeg har fått en Rybak lookalike som er villig til å ta den helt ut, bokstavlig talt, foran et større publikum. Så vet jeg at det kan generere cash i kassa mi og til eventbyrået. Er det ikke litt trist, da? Trist? Altså, jeg har investert tusenvis av kroner for at Dragoman skal kunne spille fele, så det er ikke noe mye trist, nei. Nei, men du har andre i artiststallen din også? Tore Sagen, jeg representerer Multiside fra Lipo Lippi, Creation, Flabba to the Bone, Stig Van Eyck, New World Swingers, Trine Rein, Cape, Bursum og gitarkammeraten Junior, så jeg har nok å holde fingre i for å stille på den måten. Nei, er det mange bedrifter som vil ha Multiside på sommerfesten sin om dagen, eller? Overraskende få, Tore. Overraskende få. Jeg regner med en Multiside Revival om kun kort tid. Nok om det! Fått en forespørsel på dere gutta fra Kakuta i radioresepsjonen. McDonald's Norge vil at dere gutta lager noen sketcher i forbindelse med lanseringsfesten til en ny burger som kommer nå, som heter Ching Chong Heaven. Er en burger inspirert av det asiatiske kjøkken. Stort event, masse folk, masse grunker. Dere tar noen parodier og sketcher, kjør det på. Når er dette her, da? 2 sekunder, Tore. Der fremme, da. Papiret ligger her borte. Rulle på, rulle på. 20. juni. Ja, det 2 dager før vi drar til HV-festivalene, så jeg tror vi må droppe det, altså. Skjønner, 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 skjønner. Det er ikke noe problem, Tore. Jeg vet hvor busy du er på din kant, og det kan være utrolig irriterende når en gammel krøpling en elektrisk rullestol ringer og maser på den måten. Men sånn er min jobb. Ikke skyte meg. Jeg er bare budbringer, Tore. Og hvis du skal skyte meg, så skyte meg fra hofta og ned på beina mine. Kan ikke føle deg likevel. Ikke noe problem, Jack. Vi snakkes, da. Takk til Tore, man. Ha det bra. Hei. Radioresepsjonen.